Hvorfor kan du ikke låta våren vara? Hvorfor kan du ikke vente, kjære høst? Hvorfor må sumaren deg i ditt fantak? Jeg vet du aldri vil svare. Jeg vet du ikke vil stogge. Jeg vet hva du vil. Men jeg vil ikke være stille. Jeg vil alltid rope. Alltid be om en dag til med sol. En dag til med grønt gress. En dag uten det grå kjølige. Som du, høst, tar med deg. For vinteren kommer.